Testtur med telt og pøbel. Da vi I gang. Ruller første etten I Åskorstrand. Skal ha opp litt penger til bommen. Og så kjører vi videre. Retning Skrimfjellet. Og finner en teltplass I nærheten av Skrim, kanskje på norsiden. Jag kan inte lära ett alternativ att disse nettopp fått rättigheterna till att subbanna sig kvar. Det här finns livet, det någon som växer I det. Men det spörsmål om det här på berg. Två år sedan, den sammanslåtte barnevernstjänsten har länge haft stora utfordringar med overholde. Här är vi gang. Fylke Vikerna, det har gått en person här før. Jag har gått fram och tillbaka I det samma sporet. Spennende å se hvor langt vedkommende har gått. Hvert. Da det 2-3 kilometer til Størlefjell. Og der helt perfekt, litt hvitt. Oversida. Med frokosten. Det var en helt grei natt. Det har snødd mye natt. Det ganske mye lyd når snøen detter ned på duken og så sklir den av. Det har gått veldig bra. Det har ikke vært kaldt I det hele tatt. Det var 4 kuldegrader ute. Det var nesten litt varmt. Veldig fint med kuldegrop. Det gjør at jeg har en helt annen mulighet I teltet enn om det ikke skulle vært kuldegrop. Alt har fungert. En bitte liten lekkasje på primusen på bensinflaska. Må finne ut av det. Så da har jeg kokt varmt vann på termosen. Jeg har litt kaldt vann I tillegg. Nå nesten ferdig med frokostblandingen. Og høre på Katie Melua. Fra iPhone. Det bra. Dette har vært en fin plass. Det bare to stykker som kan klare å ta en beskrivelse på hvor dette hen. Det Øyvind Kåsa og Steinar Kåsa. Akkurat bak her ligger den fjellveggen som vi rastet ved når vi var på tur sammen I fjor. Lille stølevann. Ferdig med store stølevann. Snart fremme ved bilen. Flott her.